Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og det her er mat på lørdag, og i dag så skal vi lage litt frokostmat. Vi skal lage det jeg og Guro så originalt har kalt egg i brød. For å lage egg i brød så trenger du selvfølgelig egg og brød. Vi bruker sånn ferdig oppskjært sandwichbrød. Så trenger du litt krydder, vi har bare pepper og litt gressløk, og så trenger du smør som vi skal steke det i. Vi skal lage to varianter. Den ene skal vi bruke hele egget, mens den andre skal vi bare bruke eggeplomma. Så da trenger vi to forskjellige størrelser på glass, sånn som det her. Og det skal vi bruke til å bare hule ut brødskiva, sånn som det. Ta vare på den lille biten her, for den er veldig god å bare steke ved siden av og ha til å duppe i egget. Og så er det da den store. Du kan også skjære av skorpene hvis du vil det. For å gjøre det enklere for meg selv, så knekker jeg egget i en bolle, sånn at jeg kan bare helle det ut fra bollen etterpå. I den mindre bollen så skal jeg nå prøve å skille eggevita og eggeplomma. Her kan det være greit å prøve å holde eggeplomma så hel som mulig. Sprekker den, så sprekker den. Men hvis han kan være hel, så er jo det veldig greit og enkelt. Ha plata på sånn middels varme, bare sånn at ikke ting skal brenne seg. Og så legger vi da brødskiva med hullet oppi stekpanna. Du kan godt gi det en sånn 30 sekunder før du tar opp i egget. Sakte, men sikkert nå, så skal vi prøve da å få egget oppi her. Det kan hende at det lekker litt ut under brødskiva, det er absolutt ikke krise, for det kommer litt an på stekepanna di. Noen ganger så er stekepanna sånn at den buler litt, og da er det veldig vanskelig å få brødskiva til å ligge flatt. Men det ser ut som det gikk greit for meg. Jeg gir det nå et par minutter på hver side. Du må passe på at det er så å si ferdig stekt i bånd, sånn at ikke det vil renne ut når du da skal snu deg. Så er det tid for eggeplomma. Hull på eggeplomma sånn at det fyller hele hullet. Og så gir du det bare et par minutter på hver side. Egg i brød er ferdig. Her har vi to varianter. Vi har det med hele egget, og vi har med bare eggeplomma. Nå skal jeg pynte litt, eller sette til litt mer smak, eller hva man vil kalle det, med litt gressløk. Jeg og Guro synes det er veldig godt med gressløk til egg. Og så tar jeg også litt pepper. Vi bruker ikke salt, men det er fordi at vi prøver å unngå å spise salt. Så du kan bruke det du hvis du vil. Og da er det klart å nytes. Det var videoen for den gangen her. Trykk liker hvis dere liker disse matlagingsvideoene hver lørdag. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut to videoer hver dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!